Denne episoden av FIFA-kampen, den kampen her er fortsatt av Kristian Schouni. Slutt, det er riktig. I dag spiller vi med med Rosenborg, mot Manchester United, på Manchester legende. Så, hvis du ikke kjører han Bakenga, han nye spilleren til Rosenborg, som kommer tilbake til Rosenborg da, og han skår to mål i forrige kampen. Så hvis du ikke har fått med deg det, så skal han i Q&A, så kan jeg gå til en video om der jeg sa at jeg skal ta på forrige video der jeg begynner opp på Q&A nå. Så skal dere skrive spørsmål til Q&A der. Og ja, da kan dere skrive det der da, så kanskje jeg velger spørsmål ditt til Q&A. Kanskje dere lager til Manchester United og stille opp med David Eia, Rooney, ja, David Blind, så er det en bra spillere der, så ja, det er ikke vet, det er ikke nytt til kanalen, jeg har aldri hørt om tilfellekamp-serien på kanalen der. Så er det at dere kan, en serie der som går ut på at dere foreslår et lag jeg spiller med, og et lag jeg spiller mot, og vanskelighetsgraden jeg skal spille kampen med. Går det egentlig basically ut på at jeg velger det, for å tro dere, og så sjekke om jeg klarer det da. Da er vi i gang. Og det er det serien går ut på, så er det. Egentlig, det serien går basically ut på det, hvis dere er ny, så fikk dere forklaring på det. Og da er vi i gang, ja, nå starter vi, Som dere sikkert vet, så grunnen til at det har vært så lite FIFA-kampen-videoer, det er fordi at jeg har vært på ferie, og da prøvde jeg å liksom koble av, da, og ikke tenke så mye på YouTube. Jeg tenker litt på YouTube, som dere sikkert så da. Men det var jo fordi at jeg prøvde å koble av når jeg er på ferie, så føler jeg at jeg ikke bør tenke på YouTube litt da. Bare holde litt avstand, dere skjønner hva jeg mener. Det er smart, det er masse gjennom alt det der. Så nå er FIFA-kampen tilbake, og kanalen heter Back As Usual. Ja, så på en video om dere har spurt om en ny serie, så må dere foreslå karrieremodus med Manchester United, kanskje det. For så, bare følg med på kanalen for å se om det kommer. Men nå er jeg tilbake til kampen her. Nå kommer vi her, kanskje. Nå kommer vi med Rosenborg her også. Oi! Nesten Manchester United skårer mål. Det var bra at vi skårer, ass. Og det var jæskla bra det, ass. Da kommer vi igjen her, prøver oss på... Nei, prøver å få bare... Nei, nei, nå skårer han! Skje på han, nå skårer han! Nå, nei, nå skårer han! Nei, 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 skje på hele feiringen! Jubler vi helt med, vet du! Nei, det var ikke noe bra for oss, skje på det! Legende, om du skal spille på legende på FIFA... 16 har jeg funnet ut. Det er også vanskelig å få ballen på den legende. Så jeg ser ikke prisen da med målet. Det var et fint mål, men det var ikke noe rett mål. Skulle ha vært vi som skulle ha vært vi som skulle ha mål, men Markus Rosford, men skulle ha mål han. Hva vanskelig er det? Klager det? Det er vanskelig å få til å score med. Nei, må jeg sjekke om jeg må bytte etter bytte, eller... Jo, ser det sånn ut da? Jeg er ikke helt sikker på det. Nei, jeg måtte ikke gjøre noe bytte likevel. Jeg måtte ikke gjøre noe bytte, jeg fant det ut. Og nå er 1-0 til ManU, åh,
heier på begge lagene, så det er så vanskelig. Eller, men ja, ja, men nå styrer jeg med Rosenborg, så det er det som teller nå. Nesten mål til Manchester United igjen. Det skjer jo ikke et bytte som jeg gjorde også. Bytte til Manchester United og skjer jo ikke der. Der. Ny keeperen til Rosenborg tok ballen her. Og han var jævla bra. Han har fått spillere Rosenborg-laget oppdatert med nye spillere. Det er bra til meg. Jeg har blitt flinkere på å holde oppdatert på transfera på topp og lag. Så at nye spillere i lagene kommer til lagene nå. Så det ikke blir sånn at for eksempel Zlatan er fortsatt i PSG, for eksempel. Oi, så vi den passningen tilbake. Men jeg skal huske at jeg har gjort den da. Nå får jeg ballen her, og... Yes, du får jo ballen. Eiii, yes. Nei, var det trøblet? Yes! For en gult kort, andre, her er da, for en gult kort. Og det er noe nice! Da har vi ballen, jeg tror jeg sendte den til deg. Og kjenner med ballen går egentlig ganske greit. Får vi nå, ser jo ikke bytte til menu oppi her nede da. Og ser det egentlig ganske greit ut, eller foreløpig, men nei, åh! Akkurat jeg sa at det går bra, så kom de og tok det ballen fra oss igjen. Det er også, det er ikke så lett det å få til å score mål på legende. Så, ser skåren oppi hjørnet her da. Det er ikke beste kampen jeg har hatt i serien her så langt, ass. Det er ikke beste akkurat. Men, ja, og liksom, kjenner med ballen, og så prøver jeg om å syd. Yes! Den skårte ikke. Så triller vi ballen litt. Kom igjen nå, så er det bare å... Skåre igjen her, nå kommer vi med ballen og greier å prøve å komme oss nærmere mål. Nei, vi sjekker om man må gjøre et bytte her igjen nå. Ja, skjer noen spennende, kanskje jeg bør bytte, ja, men jeg vet ikke. Nei, jeg måtte se ut som de var sliten nå, men de var ikke sliten nok til å bli byttet ut. Var ikke de, så jeg måtte ikke bytte ut av det. Så kommer vi tilbake igjen her nå, folkens. Folkens, blir det nesten litt spenning her. Er det noe, vet du? Åh! Jeg sjekker om jeg må gjøre bytte. Ja, jeg må visst gjøre et raskt bytte her. Hvem skal bytte ut da? Bytte ut han. Dere så kan bytte ut, vet du. Og bytte inn om det. Jeg følte det var et nødvendig bytte for å få litt sånn... taktikkbytte, følte jeg. At det var... Følte det bytte det var. Jeg hadde ikke noe ord for det, men det var det. Oi. Nå kjenner vi ballen her en prøve å score mål. Det er ikke sånn... I alle fall, og tre tilleggspunkter i denne kampen. Takler vi. Får vel kort og greier og noe, kanskje. En rødt, det er verre enn gult. Og Elvan Røskin, jeg vet ikke om du tar det etter den der, men han fikk en gul rødt kort, og han må spørre med ni mann nå. Jeg trodde det skulle gå bra her. Se på her da! Herregud. Dra til hos. Du kan ikke det. Jeg blir litt irritert når jeg får rødt kort. Jeg må bli litt irritert på det. Jeg kjenner jeg må score en. Her er det sånn. Nå er det nytteløst.
tre poeng måler, kommer Rooney, prøver å score. Det var Rooney, det var Marcus Rashford igjen. Beklager at noen av delene manglet, det er fordi at den krasjet one-line-appen.